I denne filmen skal vi se på undertekstfunksjonen i YouTube. Hvis jeg går på en YouTube-film som har transkribering, så kan jeg trykke på denne knappen her, teksting, og så slås teksting på for videoen. Visste du at det er veldig enkelt å gjøre? Og så kommer tekstingen på. Det som du kanskje ikke visste, det er at du kan gå inn her når teksting er slått på innstillinger, og så kan du gå på teksting, og der står det norsk. Men hvis du finner en video ute på YouTube som er på et språk du ikke skjønner, så kan du gå inn her og velge oversett automatisk, og så kan du velge hvilket som helst språk som du ønsker å oversette til. Så her kan jeg for eksempel nå da oversette min video til engelsk, og så trykker jeg på play. Høre et opptak av Zoom-møter. Enten det er opptak av selve møtet, og på den måten så gjør vi jo videoene tilgjengelig på en måte for alle verdens språk hvis det er lagt til undertekster på videoen.